Mitt navn Maja Charlotte Flekk-Bøstian, og jeg leder for ungdomsorganisasjonen Youth for Diversity Agder, som partner i Erasmus Plus små samarbeidsprosjekter med den ungarske organisasjonen Tetthely Egyesület, der prosjektet Disabled Not Unable jobber for å øke mulighetene for deltakelse for unge som har behov for tilrettelegging under reise og opphold i utlandet. Denne videoen lager jeg for å fortelle litt om min opplevelse om å være med som fasilitator av og oppfølger av en deltaker som hadde behov for tilrettelegging på det tidligere ungdomsutvekslingsprosjektet vårt i sommer 2022. Jeg til rette for et bilateralt ungdomsutvekslingsprosjekt mellom Ungarn og Norge som het Greener the Winner sommeren av 2022. Dette var et Erasmus Plus ungdomsutvekslingsprosjekt der formålet var at unge skulle lære hvordan man kan bruke kunst til å kjempe mot klimaendringer. Dette var et kjempespennende prosjekt. Ideen kom fra samarbeidet mellom Tetthely Egyesület og Youth for Diversity Agder har samarbeidet på mange prosjekter siden 2019. Mer spesifikt var det sommeren 2019, da en gjeng med ungdom mellom 13 og 18 årsalderen besøkte en gjeng nede i Ungarn i en bilateralt ungdomsutveksling, der denne deltakeren var med for første gang. Og det var først da vi innså hvor viktig det å ta hensyn til tilretteleggingsbehov, og hvor lite vi egentlig vet om hvordan man gjør det på riktig måte. Finnes det en riktig måte? Hvordan gjøres det med forskjellige tilretteleggingsbehov, og hva forventes av organisasjonen, hva forventes av en følgeperson, hva forventes av den unge deltakeren selv, som inspirerte oss da til å invitere han tilbake igjen til nå utenlandsreise til oss her i Norge, og også til å starte Disabled Not Unable for å virkelig forstå dette. Bekymringene mine gikk mest ut på redselen for at jeg ikke skulle klare å tilrettelegge nok slik at han koste seg 24/7 hele den uken, og at noe jeg gjorde med god intensjon, eller noe jeg glemte å tenke på, ledet til at noe skulle føles feil for enten deltakeren eller følgepersonen. Men forventningene mine var egentlig veldig positive. Jeg gleder meg veldig til å møte han igjen, og til å bli kjent med han på samme linje som alle de andre deltakerne. Så jeg hadde ikke så mange forventninger, mest bekymringer, som også egentlig gikk veldig fint til slutt. I forhold til hvordan jeg forberedte meg på å motta deltakeren, så gikk det mest ut på forarbeidet. Det var veldig viktig for meg å sette av tid til å kommunisere med følgepersonen, og også deltakeren gjennom følgepersonen, slik at de var klare over hva som ventet på de her i forhold til bosted, i forhold til logistikk og transport, og også høre hvordan de planla og hva de trengte fra også sendeorganisasjonen som de reiste med, og forhold til avreise, selve reisen og ankomst. Og sette av tid, virkelig lytte, og også å kommunisere med team internt av de som skulle fasilitere, for å være sikre på at vi hadde fokus på kommunikasjon og åpenhet. Jeg opplevde gruppedynamikken som strålende og veldig fin. Dette spesielt takket være den gode egenskapen til både deltakeren og følgepersonen til å være veldig positiv og veldig kommunikativ og direkte på hva de liker, hva de ikke liker, og hva de trenger. I tillegg så synes jeg det ga veldig mye positivt. Vårt fokus på inkludering kom inn i gruppedynamikken og smittet over på de andre deltakerne, som gjorde at de også passet veldig godt på at alle gruppemedlemmene følte seg inkludert, sett og hørt gjennom alle aktivitetene. Kommunikasjon
var definitivt tilpasset og gjort mer grundig. Og så var det også små praktiske ting. Jeg tror det viktigste av tilpasningen vi gjorde var å lage plass for fleksibilitet i løpet av programmet. Som for eksempel vi fant ut at på campingen så hadde vi 10-kronersmynter som vi heiv i dusjen for å få 5 minutter av varmt vann om gangen. Og vi fant ut at det hadde deltakeren behov for et par flere av. Eller i forhold til transport til og fra kulturhuset vi hadde aktiviteten i. Noen dager følte de for å gå, andre dager ordnet vi transport. I tillegg var det å gjøre hele programmet mer åpent og kreativt generelt. Og med det mener jeg at for eksempel kveldsaktivitetene var flere muligheter til å gjøre flere forskjellige aktiviteter, som gjorde at alle medlemmene i gruppen deltok mer også i disse organiserte aktivitetene. Et annet tiltak vi gjorde var å passe på at vi ble godt kjent med følgepersonen også. Og passe på at deres behov var dekt, for de hadde best kommunikasjon med deltakeren. Også i forhold til språk. Working language var på engelsk, og det var da ungarsk og norsk. Så vi passet på at følgepersonen kunne hjelpe til med oversetting hvis det trengtes, og forklaring av aktivitetene hvis det ikke ble klart nok. Å tilrettelegge ikke så vanskelig som man skal ha det til hvis man har en positiv tilnærming og villig til å være fleksible og virkelig har fokus på det som hovedformålet av prosjektet, som ungdomsmedvirkning og å finne samvær i mangfold, unity and diversity, så det ikke så vanskelig. Så man har alltid noe å lære. Det går ikke an å putte alle eller noen i det hele tatt under en kam. At hvert eneste individ har sine behov og sine kunnskaper og sine erfaringer som verdifulle, og som må tilnærmes på forskjellige måter. Så disse videoene forteller dere noe om tilnærmingen, men jeg kan ikke fortelle noe om generelt akkurat hvordan man driver med tilrettelegging, for det kommer veldig an på